Halla! The car is packed and I am going to Kragerø. Dere skjønner det at jeg skal ta imot et kjøkken. Vi har jo en liten hytte der som vi driver og pusser opp. Og nå skal endelig dette kjøkkenet på plass, som jeg drev og kåla så sjukt mye med. Oi, en periode. Nå skal jeg ta det imot og sette det på plass. Eller jeg skal ikke sette det på plass da, men det skal være der når det skjer. Og da sa kjæresten min, vet du hva Pia? Når du først er nedover der, dropp og kjør hjem i dag. Bli over på resorten. Så det skal jeg. Hvor fantastisk er ikke det? Jeg har vært syk hele uka, så nå kjenner jeg at nå som jeg er frisk igjen, nå skal jeg virkelig komme meg opp på høyden, få på plass det kjøkkenet, dra på resorten og bare kose meg glugg. Skal riktig nok jobbe da, men som vi alle vet, jobb er min største hobby, so that's all good. Looking fresh like a donut. Jeg har sett at Vegard har driver og setter disse kameraet et lurt sted når han kjører, men jeg skjønner ikke hvordan han gjør det. Oh my god, dette tør ikke jeg. Jeg vil ikke ha dere der mens jeg kjører. Som vi alle vet, så er ikke kjøring min sterkeste side, så jeg tror det siste vi egentlig trenger... Oi! Skjønner du, eller? Det siste vi trenger er at du sitter der og ser på meg mens jeg kjører bil. Ses i Kragerø! Jeg er fra meg. Hvorfor? Hvorfor viper du? Liten golfbil. Åh! Ja! Rommet mitt har ikke helt klart ennå, så da skal jeg bare sitte her og jobbe litt, og bestille lunsj. Altså, jeg bare feirer det nå. Jeg feirer at jeg er verdens beste kjæreste, som lar meg bli over her en natt. Jeg feirer at jeg er frisk. Jeg feirer at jeg begynner å føle meg som meg selv igjen. Jeg feirer at jeg er hyttegragere. Altså, jeg feirer livet. Menyen er på telefonen her. Jeg tror jeg går for Pepsi Max og Carnitas Taco. Tradisjonell langtidsstekt svin på maistortilla med løk, ananas, salsa, lime, koriander. Etter en litt sånn hissig forkjølelse med null smaksløker, så er jeg klar for å smake litt igjen. Kom og spør meg hva jeg skal ha. Jeg er klar. Yes. Hallo! Hei, hei! Hei! Koselig! Ja. Veldig hyggelig å være her. Kjæresten min ringte og var sånn, ja hei, går det bra? Og jeg var sånn, det går så bra. Altså nå koser jeg meg så mye. Nå skal jeg sitte her og jobbe litt til. Jeg skal ha tur bort på hytta. Tenker jeg bare kjøre litt b-roll derfra, fordi jeg har håndverket der. Orker jo ikke være en blondine som bare, hei hei, så må jeg filme litt, ja. Fordi jeg er skuffet nok fra før over at det er jeg som kommer for å hjelpe med bæring, og ikke kjæresten min. Så believe it at that. Stemningsrapport. Det var ganske idyllisk her for et par dager siden. Nå er det ikke fullt så idyllisk. Men det blir idyllisk. Man må alltid ta en liten kikk her nede når man er innom. Nydelig. Mens jeg er her så kan jeg jo også kikke innom båten vår da. Det synes jeg også er veldig rart. At jeg har en båt. At jeg nå kan gå til den båten og gjøre hva jeg vil med den. Ikke at jeg skal gjøre en dritt med, fordi siste jeg så kunne folk meg inn, jeg vil kjøre den. Men ja, kan jeg få bare stå og kjenne litt på følelsen av at den er min. Lån er gøy, dere! Lån er gøy! Til og med gå ombord om jeg vil. Me and my boat. Yeah.
4 timer til jeg skal spille en podcast med Silje. Og på de 4 timene så kan mye skje. Da jeg på hotellet. Og jeg skal sjekke ut rommet mitt. Jeg jobber jo sammen med Kragerø Resort om blant annet en treningshelg sammen i oktober. Få inn bagene mine her. Altså, jeg orker ikke. Der er spa-avdelingen. Og her er rommet. Altså. Hei. Så sykt smooth. Og så utsikten da. Litt samme stil som jeg har gått for på hytta egentlig. Det er helt sånn. Skal jeg være her alene? Jeg må jo ha folk med meg, så folk kan oppleve det her med meg. Men så kommer jeg jo på at det er alene jeg trives best. I hvert fall akkurat nå. Nå er det deilig bare å få fri fra alt og bare roe ned. Men jeg kjenner jo at her skulle bli kjæresten min vært da. Hallo ja, dette er meg som bor på denne fantastiske suiten. Skulle gjerne hatt en flaske champagne. Nei, suiten. Det synes jeg skal ha. Hanna litt snop i sted. Nå har jeg spist opp jada da, men kan dere se da. Jeg er relativt enkel. Det går i sjokoladefamilien, som er... Nei, det var den andre favoritten. Disse her. Hvis du ikke har smakt de. Smakt de. Jeg tror det er Stratos, men det bare blir noe annet når det er i den klumpede hormen. Mmm. Altså, jeg koser meg så... Mmm. Fudgen må alltid med. Og det er i grunn de to tingene... Jeg sverger til. Nå har jeg slengt med en sur pære, et par sure pære bare for mors skyld. Veldig vill og gæren. Men fudge og sjokoladefamilie, da har du hjertet mitt. Åh. Jeg har jo lyst til å teste kroppen litt. Fordi jeg har sittet stille og ikke minst ligget de siste dagene, vært syk. Så jeg tror jeg må ned og trene litt. Ikke noen sånn hesplesende greier. Bare pumpe litt overkropp. I kombinasjon med rumpe, kanskje. Det hadde vært litt digg. Jeg bare vet at spa-avdelingen smaker så mye bedre enn når man har trent litt. Let's go! Lov å bli sinnet på meg, men det ble ikke noe spa. Det er fordi jeg vil tilbringe all tiden min her. Neida, det er ikke bare det, men jeg skal podde med Silje. Og da ble det liksom akkurat litt dårlig tid til å ta spa. Og er det noe du ikke vil ha i spa, så er det på en måte dårlig tid, skjønner du? Så da tenkte jeg, jeg bare går på rommet i stedet. Og mange vil nok si sånn, åh, du følte at du måtte gå og trene, du var i stedet for å dra på spa. Jeg elsker jo spa, men... jeg elsker trening mer, hvis du skjønner, og følelsene gir meg. I am very happy. Da fikk jeg tatt meg en tørr topp i hvert fall, uten BH, deilig. Finne frem poddeutstyr. Hvis man skal våge å være den personen som sier noe positivt om korona, for min del i hvert fall, så er det at man har fått mye mer fleks i jobbsituasjonen. Jeg hadde jo mye fleks fra før også, men nå er det liksom sånn. Nå er det virkelig full flex, hvis du skjønner. Ok, time for poddings. Og resten av godiset mitt. Nå er jeg spent på den sure pæra, kjenner jeg. Og så merker dere nå at jeg lever mitt beste liv. Jeg har det så digg. Jeg koser meg så mye. Det er ikke det at jeg ikke savner de hjemme.
Jeg gjør det, snakket med på telefonen, og da var jeg sånn, åh. Men det er bare, ja, noe med. Dette her. Se etter pudding! Nei, si hei! Hadde du syntes det vært kleint å gå og spise middag alene? Nei, for jeg bare gleder meg til det, og så tenkte jeg sånn, oi, kanskje det er litt fælt. Ok, men da har jeg date med en buffet, så jeg må gå. I will. Vi snakkes, hei! Det gjelder dere også. B-roll activated. Jeg kunne ikke sitte og filme når jeg satt og spiste. Det var folk som var på date og sånn. Men dere så jo hva jeg spiste. Det var ikke noen dårlig valg det der, hæ? Altså, du trodde kanskje at min fantastiske dag var over? Nei, nei. Så ikke si at den akkurat har begynt, men der vil jeg kanskje missa spaen i dag og gå innom den avdelingen. Så har jeg med meg mitt eget lille spa. Hva heter det her? Den er hårku fra Jarmann Berenberg, det er alt jeg bruker på hår, frisøren min som anbefaler meg det. Så jeg har et samarbeid med Skin City, så jeg er sykt flink med utpleierrutinen min om dagen. Og det som er at jeg har blitt så avhengig, altså jeg har blitt skikkelig glad i å gjøre den utpleierrutinen. Og jeg føler at hvis jeg ikke gjør det, spesielt om kvelden, så våkner jeg opp som en sånn tørr sokk. Og det, hvor er det? Så det må ha vært hos Sofie Elise, som er den eneste jeg typ følger som snakker om skjønnhet og sånn. At all nøkkelen til all skjønnhet ligger i fukt eller noe. Og det stemmer jo ganske greit, både hår og hud og hele pakka. Og det er jo egentlig det min hudpleierrutine går ut på. Fukt, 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 fukt. Det og solkrem. Og ja, jeg bare elsker det. Jeg vurderer faktisk litt extensions igjen. Jeg tror ikke jeg kommer til å ta det, men det vurderes. Pollution Protect Mask. En sånn mask. Dette har blitt bra. Yes! Så! Hei! Sær vanskelig å beskrive hvor digg dette her var. Så nå skal jeg bare chille i senga og så sove etter hvert. See you tomorrow! Første jeg våknet opp til var meldingen fra barnehagen og kjæresten som hadde ringt. Barnehagen er stengt, eller rettere sagt kohorten, på grunn av sykdom blant de ansatte. Kjæresten min bare sånn, kan du komme hjem så kjapt som mulig? Jeg har sjukt mye på jobb, og det vet jeg at han har, for han er inne i en sånn spesiell periode. Og da var det sånn, der var idyllen brutt. Så nå sitter jeg og ser på boblebadet som jeg aldri fikk brukt. Skulle liksom ta meg en liten sekvens der i dag. Men vet du hva? Det gjør ingenting. Jeg er meget fornøyd. Så nå skal jeg drikke kaffen min, og så skal jeg ha en live-trening klokka 9, og så skal jeg bile hjem til huset mitt, til Drammen, og til Mom Life. Men vet du hva? Etter disse, ikke 24 timene engang, så er jeg så sjukt klar for Mom Life at du aner ikke. Jeg savner ungen min, jeg savner kjæresten min, jeg har fått sove, jeg har fått trent, jeg har vært alene. Altså, hvis du sitter og ser denne videoen her og er sånn, det der hadde vært litt deilig, gjør det. Helt insane. Altså, dette blir bra. Så nå er det bare å get our game on. Kjøre en effektiv digg økt. Vi skal ha en kombinasjonsøkt, og det er blitt en ny favoritt både hos meg og deltakerne. Der vi kombinerer ulike relativt enkle øvelser med en slitsomme, og så blir det enda mer slitsomt når man setter de sammen, men fordi man får litt å tenke på, så glemmer man det litt, hvis du skjønner. Det er veldig rart. Å herregud, hvis jeg ikke har sagt det,
I oktober så kjører jeg og Sølve en treningshelg hit til Kragerø Resort. Og det er litt av grunnen til at jeg jobber med dem. Fordi, ja, vi skal ha den treningshelgen da. Egentlig skulle det være 19. til 21. mars. Og husker når jeg planla den, så var jeg sånn, mars 2021, da er covid over. Little did I know! Vi prøver på ny, så i oktober, da har vi noe å se frem til. Vi har faktisk ikke så mange plasser igjen, hvis du tenker på retningslinjene som er nå. Vi satser jo på at det bedrer seg, men hvis man kunne tenke seg å joine, så kan det være smart å sikre seg en plass nå. Og så tilpasser vi oss selvfølgelig situasjonen på det aktuelle tidspunktet, så får vi ikke gjennomført, så får vi ikke gjennomført, liksom. Men nå satser vi, sør meg, på at det går. Og det blir jo en nydelig helg, fullspekket av trening i alle mulige former. Jeg og Sølve utfyller jo hverandre ganske så bra. Så blir det masse god mat, det blir vin, det blir spa, det blir litt sånn foredrag, det blir litt prat oss imellom. Rett og slett bare samles, trene, ha det gøy. Sånn som vi gjorde før i tida. Ja, det skal jeg også gjøre nå, riktig nok digitalt, men vet du hva? Det er en god nummer to. Let's go! Kombinasjonsøkt på agendaen. Klokken er 9:00, og jeg sier velkommen til dagens treningsøkt. I dag, nok en gang. Ta vare på dere selv. God helg, og så ses vi snart på trening igjen. Ha det! All right, live work done. Da er det bare å skifte fillene, sånn at man ikke sitter svett i bilen på hjemover. Og så er det hjemme å være supermom! Yeah! Da er outfit 1 til... Outfit number 2! Ikke outfit-poster, det er det første jeg skal begynne med. Det er så trist å sjekke ut. Jeg kunne vært her i flere uker. Ok, back where we started. Det er på tide å bile hjemover. Vårt avbrekk, vår getaway fra hverdagen, er over. Vi er meget fornøyd med hvor mye vi har koset oss. Moralen i historien, ta vare på deg selv, skap egen tid, og pass på å liksom bare ha det hyggelig med deg selv innimellom. Kose seg! Ja, vi må kose oss litt mer, kanskje? Like, subscribe, blablabla. Hey, snakkes snart. Ha det!